Så denne uka på Daily Blurry Tea så har vi klesuka, motuka, et eller annet uka. Så jeg tenkte jeg skulle gjøre Would You Rather Fashion Edition. Og ironisk nok så skal jenter som sitter i hettegenser, boyfriend, t-shirt, tøfler og shorts, gjøre fashion tag. Første spørsmål er, ville du helst hatt Ed Hardy klær på deg fra topp til tå, eller brukt crocs? Ed Hardy er det mest harre jeg noen gang ser, så jeg hadde heller gått med crocs, selv om det er drita stygt. Ville du heller brukt antrekkene til Lady Gaga eller Katy Perry? Jeg ville definitivt brukt Katy Perry sine klær, for hun liksom, både Lady Gaga og Katy Perry har ganske spesiell stil på en måte, men Lady Gaga er sånn, la meg ta på et kvitt laken, ja. Mens Katy Perry har på en måte gjennomførte antrekk med sånn glitter og stash og masse sånn, mens Lady Gaga kan liksom bare ta på noe random. Liksom, hun har hatt en kjøttkjole, altså, det sier seg litt selv, mens Katy Perry har på en måte en gjennomført stil, føler jeg. Ville du helst gått med sokker i sandaler eller med magevesker? Jeg hadde definitivt valgt å gå med magevesker, for magevesker kan du få til å se kult ut, liksom. Ikke at jeg er helt den rette personen til å få magevesker til å se kult ut, men du kan få magevesker til å se kult ut, mens sokker i sandaler. Nei. Vil du helst gått med Uggs til shorts, eller sånn kosedress-ish jumpsuit-ting? Dette her klarer jeg faktisk ikke å svare på, fordi Uggs er for det første dritstygge sko, synes jeg, det min mening. Jeg gikk med det før jeg går, det skal jeg ikke se noe på, men nå så har jeg aldri tatt på meg Uggs så godt ut, tror jeg. For jeg synes det dritstygt. Og Uggs med shorts er i hvert fall enda styggere. Når jeg ser jenter på sommeren som har på seg shorts, og så har de på seg Uggs. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre av meg nesten. Vil du helst gått med mamma-bukser eller snekkerbukser? Her blir det ganske lett å svare. Jeg ville helst gått med snekkerbukser, for det har jo på en måte blitt inn i tida. Ikke at jeg bryr meg om sånne trender og alt det der, men liksom, nå for tida er det mange som bruker snekkerbukser og får det til å se kult ut, så da hadde jeg ikke dreit meg helt ut om jeg hadde gått med snekkerbukser, liksom. Ville du helst hatt diamanter på alle klærne dine, eller gått med pyjamas i offentligheten? Jeg ville definitivt gått med pyjamas i offentligheten. Det burde vært en ting som var lov, holdt jeg på å si. For når du våkner klokka 6:30 om morgenen og skal på skolen, og du er skikkelig, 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 skikkelig trøtt, så ligger du der og tenker bare, hvorfor kan ikke jeg bare gå med pyjamas på skolen? Ville du heller gått med en Davy Crockett-hatt, eller gått med feil høytids, eller et høytidsslips til feil høytid, altså at du hadde gått med et påskeslips til jul eller noe? Jeg hadde definitivt valgt å gå med høytidsslips til feil høytid, for sånn der Davy Crockett-hatt er dritstygt. Ville du helst gått kledd som en jente fra Jersey Shore, eller fra Cheetah Girls? Nå liker jeg ikke spesielt noen av stilene til hverken jentene i Cheetah Girls eller i Jersey Shore, men jeg måtte nok ha valgt Cheetah Girls, for jeg har litt mer sånn, litt mer classy stil da, vil jeg si. Mens i Jersey Shore så er det litt sånn kort shorts som du ser halve rumpa henge utifra, og stramme alt for korte hvite singletter. Det blir litt sånn ukomfortabelt. Ville du heller brukt 50-talls cat-eye solbriller eller Harry Potter-briller? Sånne 50-talls cat-eye-briller er blitt ganske populært i det siste, så jeg ville definitivt gått med det, for det har jeg lyst på. Ville du heller hatt tattoo-sleeve, eller at alle smykkene og liksom accessorisen din skulle sett fake og flekket ut? Sleeve? Er det et spørsmål? Sleeve er dritkult, og jeg vil jo ikke at smykkene mine skal se fake og flekket ut. Ville du heller gått med puddelskjørt eller Mickey Mouse genser og ører? Mickey Mouse?
Mickey Mouse er kul han, og du kan se, få det til å se søtt og kult ut, og ja, i stedet for puddelskjort. Mickey Mouse. Klovneparikk eller tupé? Klovneparikk? Vet ikke. Begge to er veldig stygge, og jeg vil ikke gjøre noen av de. Klovneparikk. Tror jeg sier klovneparikk. Ville du heller gått med postmannshorts eller hotpants? Nå vet ikke jeg hva postmannshorts er. Jeg visste ikke at postmann gikk med shorts. Så jeg ville gått med hotpants. Så jeg må komme til alle siste spørsmålet. Ville du helst kledde deg ut som Marilyn Manson eller Raven Simone? Altså Raven fra That's So Raven. Og jeg er liksom ikke sånn spesielt fan av emo-stil, selv om jeg liker veldig godt svart. Og liksom, Kim vil ikke kle seg ut som Raven. Hun har jo den mest awesome stilen ever. Så Raven, definitivt. Så det var denne taggen her. Ikke helt passende for meg som... Ja, ikke akkurat super fashionista. Men jeg håper dere likte den uansett. Og så skal jeg tagge noen i infoboksen under. Og så snakkes vi neste uke.